Det finnes mange grunner til at E6 og ut Sør-Trøndelag fylke må oppgraderes så fort som overhodet mulig. Veien er en av de mest ulykkesbelastede strekningene vi har på dagens E6. Oversikten viser alle politimeldte ulykker i en tiårsperiode fra 2002 til og med 2011. Tallene forteller at det har vært 534 personskader. 99 av disse var enten alvorlig skadde eller drepte. Det er en ulykkesbelastet vei. Det er nødvendig å gjøre noe med nå. Første strekning vi skal se på er Skjæringstad-Røskaft. Her er det planlagt 17 kilometer ny vei. Trafikksikkerheten er på enkelte områder veldig dårlig, grunnet veiens beskaffenhet. Hvordan oppleves det for sjåførene som daglig er på veien? Stressfullt. Mange er nervøse, spesielt i vinterhalvåret når vi har glatte veier i tillegg. Så det er ikke behagelig. Røskaft-Hågå vil bestå av flere små utbygginger som har det til felles at de mer eller mindre følger eksisterende trasé. At veien har en standard som gjør at du med trygghet kan være sjåfør på veien, enten du kjører privatbil eller om du kjører transport og gods. Så det er kjempeviktig. Så er det Storlikja-Korporalsbru i Midtre Gauldal, der 5,4 kilometer med vei skal utbedres. Dette er jo det viktigste veiprosjektet i hele Trøndelag. Dette er hovedpulsåren inn og ut av Trøndelag mot hovedmarkedene sør for oss. Så dette prosjektet er kjempeviktig, og det er bra at vi nå får på plass en vei med god kvalitet. Korporalsbru Vindalsliene er neste strekning som vil få en betydelig oppjustering. Ny E6 blir lagt utenom Soknedal sentrum. Neste strekning er Løklia-Storpynten, der Berkåk sentrum står sentralt. Fortsatt pågår det diskusjoner om endelig trasévalg. Vårt eksempel viser tunnelalternativet som går utenom sentrum. Veien må være sånn at du kan ligge i 80 og 90 km i timen hele veien. Og da er det klart at hvis du da skal ha den gjennom sentrum noen plasser, må den være helt adskilt og toplanskryss. Og det tror jeg ikke nødvendigvis at kommunene vil ha. Storpynten-Ulsberg er den siste strekningen vi skal se på. Der er det ikke fastsatt byggeperiode, men i forslaget som ligger på bordet opereres det med midtdeler og en fartsgrense på 80 eller 90 km i timen. Strekningen er 5 km lang. Ny vei med god standard og økte fartsgrenser vil redusere reisetiden betraktelig. Et estimat gjort av Statens vegvesen viser at tidsbesparelsen blir på rundt 20 minutter. Hvis vi ser på kalkyler som tilsier at vi sparer 20 minutter da, hver dag vi er ute i transportproduksjon, så utgjør det på ett vognsett ca. 100 000 i året. Det koster oss 20 kroner å starte opp et vogntog, så det å ha jevn flyt i kjøringen vår, det er også godt miljø og det er god økonomi. Finansieringen er tenkt 50% stat og 50% bompenger, og strekningen vil få 6 bomstasjoner. Dette er en tungt trafikkbelastet strekning som er viktig både for lokaltrafikk, regionaltrafikk og også nasjonaltrafikk. Så det haster med å få utbedret veien, både av sikkerhetshensyn, men også av hensyn til verdiskaping.